Vi. Sønner av Norge, hel gamle rike, sjunger til harpenstens festlige klang. Ja, det stemmer. Ja. Shit, til sier jeg. Der, skjønner du? Ja. Ja. Skal vi ta den? Skal dere sitte og synge den? Nei. Ja, skal vi stå da? Tar den alene? Nei. Ja, bli med meg. Og en applaus! Vær så god! Sønner av Norge, det helt gamle rike, sjunger til harpensens festlige klang. Mandig og høytidsfull tonen la stige, fedrelandet innvies vår sang. Fedrene minnes, herlig og brynes, hver gang vi hedrer vår hedrende stand. Feren lønner og vlømmende hjerter, vi hyller det elskede hellige navn. Ja, det var vi der. Vi, takk for oss. Det var vi. Det er en gang vi hedrer. Ja, takk for det.